Alright, så hei til dere, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag skal vi tilbake med Swag Games. Det er Swag Games tirsdag, så det vi skal gjøre nå, det er å hoppe rett inn i en Swag Games. Og så tenker jeg jo sånn, skal vi se, her er vi jo. Og så tenker jeg at vi hopper rett inn i en lobby her nå, som er full. Supert, skal vi se nå, vi starter om 10 sekunder, det er supert. Så vi sees når mappet starter. Ok, så da er vi inne i matchen. Det ble Fallon Malaco som ble mappet som vi skal spille på. Det er stappen med premiums her noen gang. Så det her kommer bli ganske spennende. Jeg tror det her kommer bli ganske spennende faktisk. Så skal vi se nå, vi starter om 5 sekunder nå. Så da er jeg egentlig superklar på å starte det gamet her nå. Skal vi se, bare får vi her, og vi fikk noe sweet her. Og nå springer vi bare videre. Vet du, en ting som er virkelig i gang, det er chest routes, eller et eller annet, hva den heter. Altså, jeg kan ikke noe rute på mapp her, så det er litt sånn, det er litt sånn kri-kri. Men, forhåpentligvis, så tenker jeg nok at vi kan, det kan være at vi får noen sweet, ikke ramme, ikke ramme, nei, hvorfor må jeg ikke drape meg da? Herregud, la meg få spawn, please! Ok, skal vi se, vi hopper bare rett til en nytt game, headshot, vi gjør det. Alright, så vi ser bort ifra at vi død så fort i forrige runde. Vi er i alle fall på Swag Games 4 nå. Jeg fikk et sånt stilig jenteskin. Jeg synes det var fått en egentlig ganske kul skin. For å være et sånt jenteskin. Ikke ta meg fel på den her. Men yes, skal vi se her nå. Det var ikke så veldig mange som ble med i gamet. Det ble en del, men det var ikke så alt for mange. Det var ikke fullt, det var veldig mange som livet. Men skal vi se her nå. Ok, jeg fikk en helmet. Jeg er fornøyd med det. Folk bare stikker av med hennes i gang. Så nesten ingen som får vitten. Eller, det var en liten del, men ok. Yes, vi bare springer fortsatt. Vet du, jeg har så kul caps på meg, så jeg vil ikke ta på meg hjelm. Men jeg tror det er nok det som er smartest å gjøre for å beskytte meg. Skal vi se her nå. Hvis vi får et sverd her, så blir jeg kjempeglad. Og det fikk vi. Det er så kult, ass. Skal vi se. Nå beklager jeg, kompis. Han hadde jo tingene nede her, kisen her. Kisen hadde tingene. Ganske bra ting også. Nå mangler vi bare legging, så har vi ganske brukbart armor. Skal vi se her nå. Det er jo en skisterute som går nedover her. Altså, jeg er jo vant med at det var en skisterute her. Som garantert veldig mange som kommer til å gå. Jeg er ikke sikker på om noen har gått den allerede nå, men jeg er gira på å sjekke. Her er i hvert fall et sverd som jeg skal ta med, så ingen andre får den. Skal vi se mer, finne enda mer sverd. Skal vi se, jeg tar med sverdet der, bare for sikkerhets skyld. Bare for sikkerhets skyld. Hva skal jeg gjøre? Kan vi se her og noe om det er noe... Nei, det var ikke noen spillere, altså. Det var ikke det, men skal vi se, var det en kiste? Det var en kiste, ok, det må vi ha. Det må vi ha. Skal vi se om... Kanskje den siste bakom der også, for jeg husker i alle fall at det var den siste bakom der. Ok, vi fikk et veldig bra der da, det gjorde vi. Åh, vet du, jeg ønsker å holde meg på den andre siden av elva, altså. Jeg gjør det. Skal vi se, det så ut som den siste der. Ikke sikker. Der ser jeg i hvert fall en spiller, to spillere. Skal vi se her nå. Ta, spis litt mat. Og så tar jeg, ok. Skal vi se her nå, overlevde den her, fyren her nå. Jeg tror den overlevde. Det var han med det bra armene. Ok. Yes, nei, vi skal ikke challenge han, vi skal ta og gå våre stenger med, vi skal prøve å få tak i legging, så vi blir enda sterkere enn det vi er fra før av. Kan vi se nå, jeg må finne en plass hvor jeg kan droppe tingene mine, for jeg er ikke så veldig gira på å ha det her på meg akkurat nå. Skal vi se her nå, er det noen smarte plasser da, å ha det på? Hvis jeg ikke husker, hvis jeg husker riktig nå, så skal det være noen sånn trap oppe her, en sånn lava trap. Skal vi se her nå, men hvor var dere der liveren den? Det var han, vet du. Så skal vi komme lava her. Det skal vi gjøre. Da bare kaster jeg ned det her. Sånn. Herlig. Og så aktiverer den. Og så kan jeg gå opp, vet du. Herlig. Skal vi se. Ja, det er sikkert noe bra som er på toppen her også. Det tror jeg på. Skal vi se her nå. Jeg må organisere det her litt i inventoren min. Raw beef kan jeg godt ta med. Og så sikkert en chest der også. Var i hvert fall en chest der. Ok, så ut som det var mange andre kister heller. Jeg ser ikke noen veldig mye spillere heller i horisonten som jeg ser utover, i alle fall det perspektivet som jeg står på. Jeg står veldig på et sånt veldig fint fuglet perspektiv, men jeg kan ta og gå bortover til togstasjonen for å se om jeg finner noe fett. For det kan være at det er noe kult som gjemmer seg på togstasjonen. Kan det godt være, eller noen andre kister. Jeg så i alle fall en kiste som var på togstasjonen, der. Så vi kan ta den, kan vi gjøre. Men jeg er veldig redd for at det kommer folk, altså. Jeg har en liten følelse på at det kommer folk overalt her. Så jeg er super redd for at noen kommer. Oi, der så jeg fishbowl, der så jeg, ser den. Oi,
Hva er det for noe? Ok, det er i alle fall igjen. Da tror jeg nok vi skal springe. Vi skal lure den, vi skal prøve. Au. Mm. Der ja. Ah, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Kom igjen da. Ah, så døva vi der. Nei, det var jo ikke bra. Det var jo ikke bra. Skal vi se, døva han eller? Død han? Han må ha døva. Ah, ok, han døva ikke. Men det er liksom dumt at jeg ikke ser på hvor masse liv de har igjen. For det har vært så kult hvis jeg kunne ha skjedd hvor masse liv de har igjen. Det har vært så fett hvis jeg kunne ha skjedd det. Men det kan ikke jeg. Skal vi se, vi kan egentlig bare hoppe rett i en ny lobby. Vi kan bare hoppe igjen her. Det er veldig mange unike og veldig ulike spillere her nå. Be Like Danger, Aggressive Maddy. Veldig mye sånn, jeg føler meg så skikkelig tryhard name, så jeg føler det. Men, skal vi se nå, jeg er egentlig mest spent på om, ok, her er vi sikkert Teams, de har en annen farge og sånn her også. Stars, Clown, Skills, SG. Skal vi se, var ikke en sånn her til, ja? Nei, var ikke jeg. Vi starter om 3 sekunder. Supert, og hopp. Der kom jeg ned, og fikk en hjelm. That's it, that's it. Skal vi springe bare, oi, du, ikke ta meg. Vestkast. Vastkast. Ikke ta meg. Jeg skal komme meg litt videre. Jeg skal ha bra armor som du ikke får. Jeg skal ha meg bra armor som du ikke får. Forhåpentligvis er det en kiste her. Det er det, vet du. Jeg ser det. Supert. Vi har allerede et sverd. Det er herlig. Nå ser jeg også at det her. Åh, Leox har en chestplate som jeg kanskje kan få. Men han stikker bare av meg, så det har ikke så veldig. Ok, nei, det går fint. Skal vi se her nå. Vi kaster bare det her rett og slett ut. Vi får se om det er noen andre kister som gjemmer seg opp her. Det er litt spennende på å se. Skal vi se her nå. Det er ingen kister som gjemmer seg opp her. Nei, men da går vi egentlig rett opp på toppen her også. Men her var den kister, vet du. Herlig. Her var den kister. Litt bottle of enchanting også. Og et stensverd. Mmm, ekstra bonus. Herlig. Skal vi se her nå. Finner vi noen andre ting her altså? Det kunne vært så kult hvis vi kunne ha fått noen andre ting enn bare en helmet. Altså en chestplate. Er det så mye? Åh, ja, se her. Det går jo. Det går jo. Det går ganske bra. Ja, jeg har chain. Trenger ikke gull da, ass. Trenger ikke gull da, ass. Men vi får ta også slik og se om vi får ta noen spillere. Nå hørte jeg en spiller oppe her. Wop, wop. Åh. Åh, jeg tunnet så meg. Ja, skal vi se, får vi ta det, det må vi jo få ta, du må være low, åh, kom igjen, møt på spilleren der, ok, jeg tror fortsatt han stakk av, ok, han gikk rundt, jaha, skal vi se nå, nesten, skal vi se her nå, de stakk vel kanskje av dem her. Så nå er det vel en skikkelig intim fight her. Vi får ta oss og joine matchen vi får gjøre. Hvis vi bytter her nå. Skal vi se her nå, hva er det en spiller bort her da? Cobweb skal du ikke sette meg, kompis. Det skal du ikke sette meg, ass. Vet du, jeg følte spillere overalt, det. Nå som jeg først fant til plass, så er spillere absolutt overalt. Nå er det 2-1 her. Nei, det var kanskje ikke det. Skal vi se her nå, nå ser han litt spillere av. Hvis jeg får til å bruke rodden min ganske bra, så tror jeg nok jeg får til å gjøre ganske godt nytte av den. Det er sikkert bare den beste til slutten, vet du. Det er sikkert bare den beste som er til slutt. Skal vi se, nå hopper jeg litt ut og tvers her. Oi, der var Halla, der var du. Skal vi se nå, nå må jeg jo klare å få ta da. Ah, søren nå. Søren nå, altså, jeg klarer ikke å spille Sion Games, det går jo ikke. Åh, herregud, vet du, jeg tror kanskje jeg må finne på en eller annen løsning, som at jeg virkelig treffer dem. For det, jeg har sagt det så ekstremt mange ganger, jeg har klagd så mye på det hele tiden. Det beklager jeg stort for, hvis dere er lei av å høre remasen mitt. Men jeg føler hele tiden at når jeg slår dem, så treffer ikke jeg dem. Det er sånn hele tiden jeg føler at det er noe på grunn av en pyntemåte. Jeg har hørt at Kime Plays bruker Magic Launcher, og han får jo ganske fine hits og sånn, som ikke jeg får til. Så kanskje løsningen min blir å bruke Magic Launcher. Det kan gå til en. Men uansett, det her blir siste matchen før vi runder av recording her. Eller episoden blir vel. Det blir recording for meg og episode for dere. Så vi er tilbake på Isle Rosa. Forhåpentligvis så kan vi gjøre det litt bedre enn det vi gjorde forrige gang. Forhåpentligvis.
Åh, det med liv i chatten altså. Med tyska og svenska og hele pakka. Åh, precis. Jag är, vänta, jag sörna, jag är svensk. Ja, precis, jag är svenska. Jaha, precis. Ja. Är du? Ja. Är inte svensk, är inte svensk team då. Ja. Team. Kan vi på lura dig med oss att vi team? Nej, men nu så att vi kan rätt och sätt vara vi kan rätt och sätt vara team. Det kommer gå tur. Och hopp och så hopp. Åh, jag fick så mycket bra. Härligt. Han där sprang väl. Oj, au, inte skjut mig eller en vad du gör kompis. Stay away. Sluta. Slut. Mm, åh, fått en bue. Härligt. Åh, så fett att få en bue. Det är supert. Det är supert. Jag är väldigt glad i bue. Jag är väldigt glad i bue. Men är det några fler ting här nu? That's the question. That's the $1 million question. Nej, men vi finner säkert inte så väl mycket annat fett här. Nu ser jag en liten lurifax här nu. Hallå du. Hallå. Ha ha hallå. Ha ha hallå. Ha ha hallå. Please, thank you. Kan vi köra nu? Du, kompis, jag vill ha chestplaten igen. Du har en bra chestplate, den ska jag ha. Kan vi se, jag bara lurer lite här nu. Kan vi se, det funkar inte. Tror jag i alla fall inte. Ja, sørg meg da. Ja, der traff han, vet du, der traff han. Der fikk han fin komme på ham, tror jeg. Vet du, jeg så dårlig å spille her at jeg vet ikke. Jeg så usikker på om det her var noe bra, eller her var noe dårlig kill. Dere får hjelpe meg å veilede meg litt annet i kommentarfeltet. Dere får gjøre det. Det er så lenge siden. Jeg spiller jo alle så lenge. Jeg husker at før tilbake, så var jeg jo den svette karen på Sword Games, at det var jo helt sinnssykt hvor svette jeg var. Men han inne i library, ser jeg. Vi får lukke den litt ut. Hvis jeg kan hjelpe å hjelpe meg. Han har traff... Nei, han kom ikke i flommen. Han gjorde det. Mopp, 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 mopp. Skal vi se nå. En arrow her til meg, please. Det var ikke. Det var ikke. Å, det var ikke. Det var riktig ikke noe arrow til meg. Skal vi se her nå, vi får bare lurt den litt over her, sånn, så vi kan sette den på en... Selv om jeg en gang, takk, du gjør det. Nå får jeg en liten boost, tusen takk for det, for da blir det enklere for meg i alle fall, og... Nå blir det enklere. Der, vet du, herlig. Å, den er jo fin, den er jo fin! Å, den er jo fin, den er jo fin, den er jo fin, den er jo fin. Kom igjen da, hit nå! Treff en, treff en. Treff en. Treff en. Han har jo ikke chestplate heller, vet du. Og jeg har mistet et halvt liv. Det kan... Au! Nå er han bak meg der. Hvordan slår han så mange ganger på meg? Hvordan slår han så... Det der var... 3-4 ganger sikkert. Hvordan slår han så mange ganger på meg? What? Han slo jo insane mange ganger på meg. Hvorfor får ikke jeg til det der da? Hvorfor får ikke jeg til det der? Hvorfor får ikke jeg til det der? Åja, han hacker jo da. Du ser det jo, han speedhacker jo. Derfor ja. Herregud, jeg begynte å lure altså. Jeg begynte å lure. Jeg begynte å lure, ass. Hva er det derfor jeg klarte å slå meg så fort, ja? Jesus, nå ble jeg skikkelig sjalu på han. Jeg bare fikk klart å slå meg så fort, men... altså, kisen hacker jo. Det var jo ikke nyggelig, da. Du, G har en game. Ja, ja. Nå vet jeg om en fyr som blir bannet etter recordingen her, i hvert fall for å si sånn. G har en game is hacking on SG50, så kanskje dealer den som er moderator. Moderator confirm... Sin. On my way, ok. Krev er på sin vei, så derfor vet jeg at han der blir mest sannsynlig bannet. Vi skal se. Så folkens, budskapet mitt, moralen, ikke hack. Ikke gjør det. Dere blir bannet. Så, skal vi se her nå. Vet du, jeg må si tusen takk for at dere så på... For at dere så på videoen her. Det var virkelig klart å spille Sword Games. Ta også gjerne klikke en tommel opp da. Ta også kommenter. Ta oss og abonner, og så snakkes vi i morgen med Soen. Og har det vært det, så vil jeg ha gledet meg til Soen i morgen. Ok? Ha det bra.